you come.
Säg en slav. Det är en sang. Så jag säger. Ja. Okej, så ska vi synja. Och jag ska vänta just. Kan det stå det så vad säger jag? Ja. Så där kommer. Ja, och så bara välkommen för landet. Det måste vi ska säga. Det går och det kan sitta en snack bara så på i. Så jag på i. Sig spelar så där. Hans ja. Se hans chef. Det ser jag speciellt. Hej tid! Hjärtligt välkommen av Ungdómsstevnan. Om det är först för att det kan skulle för alla hjärtligt välkommen. Vi får bara synja en sång och till som är ganska till kan bara komma in och finna det kan ett plats. Och att han har en sång så kommer hans Jakob och ej upp. Att börja med. Och det är mer än hjärtligt välkommen att resa dig. Det var synja Siansland. Så det är ordentligt stämma och är glad. Siansland och stan hade glädje, ryck och stor och frälsor. Fri och fridge mer affär, glädje, ryck och stor och frälsor. Drunch nu. Kjøtte home heimlandsra, glæberug stor og frelse. Sinje vi a vakna versa, glæberug stor og frelse. Glæber, glæber, sinjande kan det ferste av sted. Glæber, Ja, vi skulle bare si hjertelig velkommen til dere øl, til 17. kvölde. Ikke spørre om ja, og i kveld blir det tverrløtter og ei fra grøysen fra tog. Ja, og jeg var flere vitsporer her. Felix Travren var etter trofeste og ja. Og det finnes Paule. Jeg har en tale til fyrløtene her, evne som er Guds trofeste møtvis okkom. Ja. And now in English, there will be translation. I think it's just outside the door. Correct? We think so. Levi gives thumbs up. Ja, og her er et bønerum attas, eller bare video attas i horen her. Til Altså for perlegardiner. Ja, vi sånn strimlån og sånn. Så her er sjåfør og så er det inne som akkurat hotlat for inn i et freligt rum eller läsa, bia, eller ganska att bia samma vi akkurat. Här är folk som mest bia samma vi tyckon eller akkurat.
Så det är bara för inne. Ja. Yes. Og jeg synes at her nok så nek, men her kunne det være mer. Men de som ikke her, de har stadig mulighet for å vite, her er vi strømma, og YouTube-synet er vi 50% lever seg. Right? Og måtte tommel opp. Han går en tommel, så det er tommel, ja. Så det vil si tikkere vinner som ikke kunne komme i kveld fra. Yes, man kan ikke sette den. Så vi får bara börja bön och så får vi, ja, vad ska jag glömde jag säga? Nej, det är inte annars grann en sanker och Nes Paul, de första lödna. Så får jag börja bön. Gå god, vi tackar därför att vi kunde ha samfällagsstevne och tack därför att du är trofaster mot oss oavsett hur vitt. Vi vet att det är frälsan är hongrig av hur vi lever och liv ett vi halt ut här, men vi vet att tar vi det frälst och har vi lutat att Jesus dör för våra synder, så ja, till det nästa och oavsett kvärt så helt du fast och att du inte kan ta frälsarna från och ta touch därför och inte bara be för lödne, inte be för sanchen att du måste hjälpa oss att minnas till årene och touch därför det årene. Vi kunde synja det som vi sjunker och inte att be för att du måste göra Nes Paul och visdom till att bära boskap fram från här. Ja. Signa lötna och Jesu namn. Amen. Nu kommer Bjørsti och kompani att synja nacksadjur. Ja, vi får synja Trusha Sanji, så får jag ta det tal från Nes Paul. Och det är hjärtligt välkomna att resa till upp, men det är som välkomna att sitta nere eller att ta oss tid av till. Men ja, bara hux om åren som vi får synja nu. Jesus är reinasta, heilasta, reinasta, namn som är människa, vörum är sann. Fyllliga dörrlägga, fyllliga kärlägga, fyllliga sannlägga miskunn och makt. Motstruje hittir mig, aldrig du fjönar mig, tekur mig in i din fjölgande famn. Människor glömma mig, Herre, du glömmer mig, att vid ditt hjärta och nämner mitt namn. Herre, du hör mig, Herre, du läger mig, och så och värda som gagnar mig makt. Lär mig att böja mig, lär mig att lea mig, Herre, till min mun att tufald och makt. Du ert han einaste, heilaste, reinaste, gjev mer tutt reina og
the feet of Jesus, the greatness of mercy and love at the feet of Jesus, and we cry, holy, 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 and we cry, holy, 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 and we cry, holy, holy, holy is the Lamb. We fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. Greatness of your mercy and love at the feet of Jesus. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy is the Lamb. And we cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. Holy, holy, holy is the Lamb. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy is the Ja, vi får synge en sista sang. Og bare minne av, vi tar et bønnerom, så om tid kan skal føle hjertebænkar, så må du gjerne tagga møllagan, ja, jeg får inn i bønnerommet, og det pjøs ikke være noe gale, det pjøs ikke være at man strys vi omkring, helt særlig, og man kan bare være inn her og reflektere, eller, ja. Vi får så synge av sista sangen Arnes Paulus kommer å tale. Og etter temasang, så la oss stemme, ja? Stor tøyn trofeste og god moi feir, tæra brøydande stortje tjater, kæra tøyn Store tøyn trofeste, store tøyn trofeste, Lurs fannar morgon nagin fra deg. Alt og gode fra der det kommet, større
Ja, god kveld til dere. Godt at suttje til gånd, hei som vi suttje. Jeg synes det mest der etter. Jeg har hørt jonkra sorier og gjør det ikke det? Jo. Og klagsyskingar og norringar har vi sett flere av. Estringar reisende. Oi. Veldig godt. Jeg finner muligheten til at tale til dere hese her stevnene, og i kveld og i annan kveld, om trofeste, og i kveld for det er snikvans jo om Guds trofeste, og i morgen om god vil, så ferger jeg at hitje etter hese appellen, hese avheitene til ågen, om å være trofast og i måte god. Og for å lese et brott i Josva bok, og derfor kan jeg gjøre i kveld, og eisene i annan kveld. Så her som kapittel 24, nå skal jeg lykke vidt vi får skifte her, han handler bare om Guds trofeste, og er eisene en avheitan, en appell til Israel, til Guds folk, om å være trofast og imot Herren. Og det er ganske synd løye å si at det er så løsner, men det var utroligt at jeg var opplevd så nok godt fra Guds hånd. Og korsen er at være så ille i aller. Kjenner du ikke året over ille i aller? Nei? Altså, ikke at være allydende. At være en som sviker. Israel har et lojalitetsproblem. Havas god har bjergat heimen ur tralldomme, ur Egyptalandet, og først de inn i det lova i landet, og nå var det her. De var kommet inn at han har så nok år, at han har så nok strøy, at han har så nok vognbrott, motstøve, futjendar, tralldom. Endelig var det kommet inn og ta lova i landet, her som God skulle bygva i middeltid. Han skulle være i sin egen huset midt i middeltid. Nå, det visste godt at God bor i sin lille huset, men det symboliserer at God var her sammen vidt heimen. Og de hadde en langa søve, hver God har vist sin lojalitet, sitt trofeste, og i måte heimen. Og tog er det helt utrolig. De er akkurat kommet inn og til lova i landet. Akkurat kommet inn og de har et lojalitetsproblem. Og tog er det at Josva, som har lett deg inn i Kanaans land, han kallar deg sammen og sier, og nøyest at høyre fra Herren nå. Og så er det at Herren for å tale. Han kallar deg sammen i en bøye som heter Sikhem, og ta ikke stått her, Shechem, det da enskån. De var kommet inn i landet, de hadde delt landet i midten, så la som suttet her. 12-18 år, de var imiska steder rundt om i landet nå. Nå skulle de kunne leva, nå skulle de kunne ha fralse, og midt i Jerusalem skulle God bygva. Men de hadde et lojalitetsproblem. God forteller til deg, og han nevner atter og atter hva han har gjort for deg. Og legg merke til som må lese, at det stender atter og atter, Herren sier, jeg gjør det etter, jeg gjør det så, og så gjør det så, og dette gjør det for tikkene. Det første som Herren gjør det for Israel, det var at han kattlet en mann som heter Abraham. Og lesa i vers 2. Ta sier Josva vi alt folket, så sier Herren god Israel. Nå er det Herren som taler. Det er God som taler ved sitt egna folk. Hine med en ånda, det vil si, Eufrat, bo i forum fetrartikkara Tara, feir Abraham og Nakor, og tar diska og fremmandar godar. Men tok Abraham, feirtykkara, borster ur landen hyn min ånda, og let han ferast alt Kanaans land, og gjør det avkom hans fjølment, og gav honom Isak. Isak gav Jakob og Esau,
Og jeg gav Esau Sersfjöll i åkt, men Jakob og syner hans har forsår til Egyptalands. Så søvan hun byrjar her. Nå tror jeg det er rett. Her. Ur og i Kaldea. Hatta vært hans stora jeg vet ikke om du er vi som rett. Enda. Ja. Hette her vært hans stora civilisasjonen. Hatta vært superpower ta av døven. Ta babylonska rydje. Det var tvær stora kongsattor etla rydjer ta av døven. Det var det babylonska rydje, assyriska rydje og så det egyptiska rydje. Og Abraham kommer bort til en storboje. Her som avgoda dyrkan er. Her som ønsken kjenner han God som har skapet universet og som har skapet menneskene. Men God, han teker initiativet. Han kommer og leitar hentan her mannen Abraham opp. Og han teker han ut ur avgoda dyrkane. Og han sier vi han, fær til landet som jeg skal vise til her. Jeg skal gjøre det til et stort folk. Jeg skal gjøre det til landet. Og så sier han eit som er størst. Jeg skal gjøre det til sikning for alle mennesker. Og det som bor djupt under disse uttalelsene til at en Messias, frelseren, skal ene for å komme. Så Herren teker initiativet. Han vil sin sterske hånd fører Abraham ut. Han gjør hesten her badenløse mannen og konene svare en son hos det unga chanshøyde til det sjølve. Han var han som tog initiativet. Og vi vet hva Bibelen hun lærer. Hun lærer om okker ødel at okker er træler av fremmanden av goden. Og vi leser så lesner i Nye Testamentet heter Rombraunen at God, han elskar jo gon og han tok sti til okkara bjarging. Det stender så at God viser kærlega så inn til okkara vi at Kristus døye for okkon medan vi enn våre syndarar. Og i samme kapittel stender ja, medan vi enn våre måttleis døye Kristus for godleis. Og Abraham, han søkte slett ikke god. Han leita ikke etter skaparen, men skaparen fann han for etter honom, og han tok han ut. Og til han som er kommet til trygg var Jesus, han har opplevd det samme. Du har opplevd det samme om du har kommet til trygg var Jesus. At God er han som griper inn i ditt liv. Det er han som kattler det, og det er han som drever det, og han sier, jeg skal vise deg et annet land. Jeg skal gjøre deg et annet sted. Jeg skal være til en sikning, og du skal være til sikning for i ånder. Hatt det som Herren har gjort for Israel. Og han sier vi Israel, minnes til hver det kommer fra. Og det er noe som tryggvann jeg minnes til i kveld. Hver er det du kommer fra? Du har ikke gjort det fortjentan til Guds kærleika. Jeg har ikke gjort det fortjentan til Guds fyrtjøving og hans er nøye. Og så får han vujere. Han sier ikke bare tok i Abraham borster ur avgoda dyrskanen i ord. Nei. Ta og Israel for til Egyptalands. Ta visste jeg eisen om det. Jeg sa til han nei. Til søvende tann at Israel fer til Egyptalands. Så at han at Abraham har ferat seg så langt leiene fram vi aller helst Eufrat ånde til Karan, er det der førskånd, Karan. Så han fer en sår etter, og han er kommet inn til lov i landet, og han er vært her alene. Men så enda det vi at jeg fer til Egyptalands. Det fer til Egyptalands. Og her er det jo nok 100 år, 400 år. Og fyrsten er vært det, ok, det gikk vel. Men vi togene, så dotte Egyptere suttja at hese folkene, hese her hebreerne eller ursesmenn, der er vi at bliva så nokkur i tale, at hvis vi futjene løy på og tar færre parst vi futjene noen, så får vi trobelager av dem. Og tog er det at konkurren fara, og han sier at hese folkene skulle kuast, det skulle tralkast, det skulle arbeide fyrikon, det skulle arbeide hardt, og skulle syrja fyrir at det ikke veksa. Og de får i jøkken en så torfer at høy, og en så torfer at høy som de traumatiserer folk, som er bundet nyer uten å vågen. Men atter her minnes Herren de. Og legg merke til hvordan det stender i vers 5. Søgjene sendte Moses og Aaron, og slå Egypter ved plavon som de vita,
at det gjør det her. Og så leite jeg tikkun ut. Jeg leite tikkun ut. Og ta jeg nu leite fedre tikkare ut av Egyptalandet. Kom tid at heve noen. Men Egyptar hildi etter fedre tikkare. Vi våkna og hestmån og lyka til reihavet. Ta ropte tar til herran. Og han sette myrskur i mittlom tikkun og Egyptar. Og let heve fatle ut her. Så ta fjaldet her. Vi eknon eion så tid til og jeg gjør det i Egyptalandet. Så gjerne var det langa tog i øyemørkene. Så at minnes herren, minner han til hvordan og i tralka i til våre, hvordan vanligst til våre. Det kunne ikke hjelpe seg selv, men herren trakka inn. Og han sier, jeg gjør dette for tikkun. Jeg sender Moses, jeg sender Aaron. Det var vi mine sterske hånd at jeg leide tikkun ut ur trællehusen i Egyptalandet. Og jeg sette tikkun en nødja kaos i måte til lova jeg. Landet noen. Det var jeg som gjør det. Alt dette har vi gjort for tikkun. Tenker Jesus, han sier om syndene som bor i hjertan av hver menneske. Han sier at han og gjør synd træl og syndaren her. Det kan godt være at åker sitter her i Ebenezer i kvöld og tykker også åker er ung og sterk og graver liv framfor til just. Men Bibelen sier til at alt de som gjør synd træler syndaren her. Og tykker, han som træler, han under maktene og myndelegene til en øron. Det var det som Israelsmenn opplevde i Egyptalandet. De var fysisk og bokstavelig træler av Egypten og fara og konge. Men Herren, han tok det ut ved sin hånd. Og han bjerget dem i jøkken havet. Og han sette det av en kos i måte til lova i landet nå. Og tykker, ødel åker som har lært Jesus å kjenne, og om åsene heter at og var bunden at syndene. Det kan godt være at dere ikke vil karakterisere dere selv som store syndere, eller som mennesker som har gjort øl nok skreft. Men Bibelen sier om ødel at synden bor her, og bor i dere hånden, og i dere munnen, og i dere foten, og dere gjør synd til at dere træler av syndene. Synden en makt som korrumperer og legger dere hjertet inn i ui, og dere kunne ikke løse dere selv, og kunne ikke renne undan. Paulus han sier så leisnar, til eisen vit var det ena for skilaleis, oløyen, vilferande, træler, under mange imenskon gyrndon og liston, vi levde i åndskapet og øvund, var i heta og hvert anna. Men, nå det god kommer inn, men ta og i gøska gods frelser okkara, og kærleik hans til menneskene var åpenbæra, frelste han okkon. Han frelste okkon. Det var han som gjør det. Ikke for rettvise versk, og vi vet hva gjørst, men etter miskonsyne. Hatta som Israel opplevde, hatta var en nøye fra Herren. De hadde ikke gjort seg fortjentan. De hadde ikke gjort seg fortjentan til hans bjerging. Men han rattet dem med håndene. Han tok det ut ur Egyptalandet, og han sette det og en affär till det lova landet här som man skulle bygga i mitten till. Och så förklarar han vidare hur folk inte är färre i jöken och öjemarkerna och faktiskt ger Josva eller Lydde bort ura förklarar något om det att det var här som det knarrar i, det var här som guldkolver om värld, det var här som det klä om svångt och om tosta och om att det vill till att till Egyptalands det var mäter och så vidare. Han säger inte så något om det. Men han greier vidare från i vers 8 så leite etikken inn i land Amoritta. Og nå det altså ved i måte til lova i landet nå. Jeg leite etikken inn i land Amoritta, som bor i hinne i Jordan. Tar bartost vi tikkun, men gav tar i hender tikkara, så de tog land tarra i ogn, og ådde tar for tikkun. Ta reistest Balak, sonur Sippor, kongren i Moab, og herja i Israel, og han sendte på etter Biliam, sine beår at banna tikkun. Men jeg ville ikke lusta etter Biliam, og han nøytest at sikna tikkun, såleis bjerga i tikkun av hånd hansara. Så at minner herren teg og at han ikke kom ut ur Egyptalandet og var vet lov i landet og hadde vært i øyemørken i langa tog og tid narskast, tid kom nærre og nærre. Hva vet jeg ikke min her? Så teg kom sånne fra og nyan henta vi, til kom til det øyne som er Moab her og til for norr etter henta vi inn.
ta det at det virkelig møter trobleikon. De sier vi kongene her, vi atla bare at ferast i jøkken og tykker rujtje for å komme inn her. Og der sier korsen nei, det slipper de ikke, og det blir krutsk, tar løtt i at deg. Og hette er ikke nekkar herrer som så som får ut i Egyptalandet. Det var nok civilfolk som var her, ikke hermenn. Og leser om Amoritta konger som herja i å, men Herren, han støkkar teimen. Han leder ikke Amoritta kongarna, Sion og Åk som der eita, vinna av Israel, men Israel vinner. Og så halta de langkur fram, og de kommer til Moabs heiar, og de møter sin kongen Balak i Moab. Og Balak han sender på etter en spamann som heter Biliam. Spesielt spama over Biliam. Han faktisk kjent fra søvboken. Det er en tekst som nevner han. Han er fra cirka 800 for Jesu føying. Han er funnet i en plass som heter Tel Deir Ala, som er nuvarande Jordan. Det er bare for nørdaner av tykken som fylger vi. Så det som Biliam, spamauren, er en kjentur personer ta i togene. Og Moabs konger, Balak, han sier vi han, kom Biliam, her er et folk som vil ha at du skal kasta a curse on. Du skal forbanna teimen så lasnar at de er lettjast, og de ikke kommer vujare. Og Biliam, han gjør sitt til, han atter er banna hesten her i folkene. Men tykker Herren, han er han som er konger i vår sikning og bann. Han valtar ötlundtøy. Det er hans år som er galtande. Og det enda vi at han nøyer henta spaman og Biliam til å sikna Israel heldre enn å banna tøy. Det er som om hver for når Biliam skal åpna munnen til å si akkurat ljott og nyrande etla destruktivt om Israel, så kommer sikningarna ut ur hans munn. Og så lesnar bjargar Herren enn eina for Israel. Paulus han sier vi Thessalonike folk og til sætna brevene som han skriver til deg, han sier, men trofastor er Herren. Han skal styrkja tikkun og varvaida tikkun fra tog som ilt er. Det var det som Israel opplevde. Så konganer, Amoritta konganer og Moabs konger vil de ilt, det vil de øyledge Israel. Men Herren varde deg, og han let banne bliva til sikning. Paulus han opplevde jo øyla noe motgångt. Det romerska rydget var etter honom. Og mot endan av løven, og ta skriver han sedan Timotheus brev, og han forklarer dem i her breven, det siste kapitlen her, hvordan torrførst av ta han kom til rattarsøknene. Han sier det framme for domaren som er her. Og han følte seg så ensamadlan. Han sier, ødel for framer, ødel som jeg kjente og var god vi, ødel for framer, jeg sett i ensamadlers. Men så sier han, jeg var frelstor, ur gape leivenar, hadde mynda tala. Og Herren skal bjarga meg fra ødelen ånden verst, og han skal frelsa meg inn og i himmelska rydges ut. Paulus han er jo opplevd Guds verje og i jøkken sitt liv. Og hvordan noe ågen kunne ikke si til, som han var lært i Jesus å kjenne. Han tog ågen ut. Han løste ågen ut ur tralldommet. Og da jeg kom møtte fortjentån, da stod han ved åkra liv. Det betyr ikke at livet bare har vært lagt. Men dere merker djupt inn i åkra sal, at dere kjenner han som er skapar i himmelen som gjerrar, og dere vita at dere er i gåen hånden. Hans er hånd er sterk, han er trofaster god, han er lojaler. Og så får Herren vujare. Og han greier i vers 11 fra, «Søgjene får titt om Jordan og komme til Jericho, og tar som i Jericho boe.» Og så nevner han ødelse folkene, Amorittar, Peresittar, Kananittar, Hittittar, Girgasittar, Hevittar og Jeposittar. Ødel lope av tikkun, men gav teir og i hendur tikkara. Sendte vespor, eller vepsar, undan tikkur til Rasla. Og tar tog og hesa vesparna tar tog og tar utfyr tikkar, råk og tar utfyr tikkun, av samme hatt som boar Amoritta konganar, og det var ikke vi svøri å boa tøynon. At det var rykkner ut. Gav tikkun land, og to ikke strui har haft av, og bojer, og tid ikke har bygd, og tid bosettest i taimon, tid ete av vingøron og av oljetrøvon, som tid ikke har planta.
Så tar det var kommet helt at marsjen til ta lova i landet, ta færre til først først til boinar Ai og til Jericho, og så færre til vojare, og til teka alt dette her landet. Herren djevet heimon alt dette her landet. Og til bosetta, til seta seg nyer, og oppleva at Herren har tidsis her av heimon fra til at han kattleie Abraham, og til hesa lødena. Herren sendte seg rasslene fram og undan honom. Det var ikke tid som bonde sier vi tykker av oppnån. Det kunne minnast atter av henne bardian ved Jericho, da de marsjerer i sjeferna rundt om bojen. Eller seksferna og kjenda det en sjefer og så videre. Og så fotle muraner. Men det var Herren som gjør det alt det her. Det var jeg som gav tykkon et land og tid ikke strøy har haft det av, og bojer som tid ikke har byggt, og tid, hva gjør tid? Tid sida og eta ur vingøren og av oljetrøven som tid ikke har planta, og hatt det som luksus da det. En helt absurd situasjon. Herren har vist sitt trofeste og imot i Israel og gjør noen hundreire og Aron. Han tok deg ut til de ikke var. Og Abraham var ikke noe særlig. Han var ikke noe spesielt. Og Israel og Egyptalandet, det var et lydig folk. Det var ikke noe spesielt. Men Herren, han tok deg ut, han leie sin kærlighet av deg, og han leite deg inn i landet, hver de kunne settes nyer, at njóta, at her er godt at være, her er frigjør, her skal god bygva i middelen av god. Og tykker også som har opplevd god behandlamaten og i jøkken Jesus Kristus, og har opplevd at god, han leita etter oss, han fann oss, og i avgoda dyrkan, og tykker ikke kjente han. Han leite oss ut og sier, jeg får gjøre til et annet heim. Du skal sette kostene imot en øren heime, og Abraham fyrir av sted. Og ta i det enda i Egyptalandet, tog det atter god som minnes deg og sier, jeg skal leie tikkene ut. Og han leite deg ut i jøkken øyemørsene, og i jøkken havet, lykke inn i lova i landet. Og det hadde vært så stort. Det hadde vært så stort. Og det hadde et lojalitetsproblem. Og Herre maler fyrir dem, hvordan han har vært trofast og fra til fyrsta, og lykka til nu, atlan vinn jøknon, har han vust sin omsorgan og kærleika og i måte taimon. Og nu endelig er det kommet inn til lova i landet, her som det veldig skulle smakka hva det er at være folk herrans, og kunne si at og er folk hans og han er god okra. Hette er det livet som menneskene er skapt til, at liva og i harmoni vi sin skapare. Til nu er det livet skulle byrja. Og så er det så skuffande. Tror jeg at det var et lojalitetsproblem. Hva er det trobeleisjon? Jeg vil lese om det her i hese kapitlen og vers 14. Så at han Herren sier at jeg gav til dette landet, jeg gav til bojen her, tid sida, og njóta alt luksus i hese landene. Da kommer appellen. Øttest tog nu Herren, og tjene i hånden av sånn og hjärsta og i troskapet. Hva skulle det gjøre? Kaste fra tykken godanar og i fetrar tykkara dyrka og hine min ånda og i Egyptalandet og tjene herran. Men løydes tykken ikke av at tjene herran, så velger i det hver en tid vil jeg tjene. Godanon og i fetrar tykkara dyrka og hine min ånda, etla godon amoritta og hver landet til bygva. Men og husmot vi skulle tjene herren. Er det virkelig så gale at et folk som vil oppleve herrens sterke og omsorgsfulle hånd helt fra begynnelsen av, her som avgodene her som ånden kjenner god, her er det god gjør seg kjent han, og han leier Abraham ut og inn og ut av lova i landet. Og ta i det så hadde vært i Egyptalandet. Så det er etter Herren som leier det inn ut av lova i landet, for at han skal være god herre, og det skal være folk hans herre, og smakka god er en god, og hette det gode livet at liva. Og det har vært her så stort. Og så sier de
och damer att dyrka tar godarna som var i hine med en anna, alltså hine med en ofrat anna. Och de det eisne godarna som var i Egyptalandet. Och så det Josfa säger, det kunde simpelthen inte vara uppkänt. Det klar i vår hvordan lojaler, trofaster i Herren har vært i måte til å gjøre alle disse tøyene. Tid har vært dyrka ærer godar. Tid har vært sett andre ting fram om Herren. Og alle disse tøyene har han vært trofaster og lojaler i måte til å. Tid må jeg velge. Her kommer et punkt ut til løyve som einsteglinger og som tjå hver de skal velge. Og det kanskje eisne for ångene, kanskje flere av ångene som i her i kvöld, som har opplevd det samme som Israelsfolk har opplevd. Guds kærlega, hans omsorgan og hans trofeste. Og ta det hitje atter av, og hoksa om løyve, så minnes de hvordan Herren vidja i tikkun, ta i tikkun var helt ung. Og flere av tikkun kunne vittna, jeg kom til trygg var seg repta. Etter at jeg var heima vid huset, mamma må leite meg til trygg. Det var ta i lusta i sundagsskolan at de tror i Jesus. Og det kan være eisen at de ikke minnes en av tog som er torfer, hver de ikke følte akkurat som har synd og nå fasta tøker og at de er træler. Men eisen ut ur heim og myrske løtene, her er Herren hjelpt deg, her er Herren hjelpt åkken. Og han er vår givet at kjenne sine sterske og kærleksfulle hånd. Og korsene, så kunne kanskje sitte et kveld som et kveld, sammen vi vinkene og vimmene, og innast inne i og hjärsta føle, jeg har vært så illojaler. Jeg har svidt Herren så ofte. Han har vært så god i måte med her. Han har vist alle til nøye som visast kan. Og tog hendan her løten viktig, at dere støkker av og minnes til hvordan Herren sier vi ikke om. Jeg har gjort dette for det. Det er jeg som har gjort dette. Det var eisen jeg som tog meg her ned. Og alle avgående har to finnes. Og så kommer appellen. Vil du ikke være lojaler, være lojal? Trygg, troføst, og imot Herren, og imot Herren og Jesus, som har betalt så nok, som har givet så nok, som har elsket til så nok, og som har vært mer trofastor så ofta, alla tog, lycka till hesa löt. Jag har näkra grund till vi början av löven som några tigen är teenager, tiger början av löven är det näkra grund till att vara illojaler. Har vi en näkra grund till som jag lever samman med Herren. Nu är jag färdig på Maltrush. Har vi en näkra grund till att säga Herre, du svitser med. Herre, du är inte vara lojaler. Du är inte vara trofastor. Ångkantøy. Alltid er han trofastor. Og han krever åkon halt, så som sier Paulus, jeg krever jo tykken halt som god krever, av å være all trofast i for Herren. Og så er det dette her sikna, ja. Det er sånn her personen Josfa, han kommer som en personlige, og han kommer som en personlige personlige leier, og nå fire mynden for folket. Han kommer vi som velen og kan si, jeg og husmøyt, vi vil tale Herren. Og tykker heter i løten. Hver går ikke atter og trofaste gods og sier, Herre, to har vært trofastor. Jeg har vi ånga grunn til at switcha til. Og tykker også kunne gjøre, hvis jeg føler at du har gjort det. Guds ord sier, hvert han som kallar navn Herren skal være frelst. Det kan være at du sitter her og du hokser slett ikke om at her, hvordan god til å varste i jøkken løyve. Hås du kanskje ikke kjenner han personlig igjen. Du er løyv, du er mulig til å høre Guds ord, du sitter her i kveld og hokser kanskje ikke om at det tror jeg god vil komme til å tale. Han vil si at det er viktig. Han vil si at det er viktig at du har skapt i Guds mynd, at du har elsket å skapa noen lykke til deg, til at han hekker en krosse for det. Han vil du skal komme og kjenne han. Til det som du har skapt til. Ta fettla prikkene på plass i løven. Til jeg kjenner han til jeg vil løve. Til jeg kjenner Jesus og kjenner feiren god til himmelen. Og så kan det være at noen sitter her som har kjent Herren og som føler, vet du hva, er akkurat som Israel. Jeg har svidt så ofte, fer at han har fer. Guds ord sier, Jotta vid synder okkara, ta er han trofastor. Hattar året, ja.
Jotta vid synder okkara, ta han trofastor og rattvisor, så han fyrger okkar om syndena, og han rensar okkom fra allar orattvisa. Han teker alt bortur, som ligger tungt av okkara hjärsta, og som kyler okkom fra samfunnet god. Han teker det bortur, for at okkur njóta hansara vinarlega, og vera hansara. Jen Johnson tycker känna Sancho. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I'm able, I will sing of the goodness of God. Han får en god sanger. Og jeg får ikke bare synge, kunne også si okkur hjertan. Jeg får at liva for han, til at han god. Amen. Jag tar fra, ja. Om skyldig flent en spalt, bara till jag visste inte att det var vitt nu. Tack för talena. Att det var fantastiska sannläggare och jag snär som jag huxar om. Jag också ett för att det var en som fick mig också. Det var 20. Jo, jag också inte lika som till, men jo. Ja, så är det att vi att alltså att hur ska vi inte synda att hur ska vi fylla god och vara lojala och så här. Det är ju att vi skulle vi det är ju fri från låna men det är ju god till att älska Sonic och han är just Sonic för oss och vi tror fast det och kunde vi inte bara svära att det vet vara glad och tacksam och vara lojal att la för John näsna trofast ja. Ja. Bønarummet halte vi oppe i pausnæsene til de som har bruk for det, eller har hva for den her. Og det vil drekka man nå, det under, så det bare få dekken. Det var en pausa nå, og vi börjar etter 15 minutter i touch. Sharp. Og jeg har til luksus at hun kjenner faktisk ødlinjer, men gitt ikke tid kjenner ødl. Så vi får anbefale deg at helse på akkurat som du ikke helse på før, så tid om nøkker var for å kjenne ødel. Det är så man kommer att kännas. Ja, hon säger det. Nej, jag känner inte ödel. I bröver. Och ja, Sigrun för att tacka för maten.